bra i Filip. Tack. Första kollat och grejen. Ja, jag ristas så jävligt. Liksom som nervös ristning. Ja, jag tror det är det. Men jag får liksom inte gjort så mycket. Men jag tror det går bättre rätt på oss. Det visste säkert någon sen. Ja, det visste jag. Jag hoppas inte. Det var så. Det var för oss lilla. Drick lite först. Nej, jag hoppas det såg rätt ut. Formen är på plats i alla fall. Jag hoppas det. Jag hoppas det ser väldigt bra. Tack. Jag bara väntar på att gå vidare, men som sagt, första kola så ska det vara ganska bra. Ja, tre var det. Lycka till. Tack. Formen är på plats. Ja, det är fin. Är lite nervös nu, eller? Ja, lite grann kanske. Men det är första gången, så vi får se hur det går. Formen är väldigt bra i alla fall. Ja, den kör. Jag brukar den. Och den ska du hålla fram till sommaren? Ja, vi satsar på det. Satsar på det i vart fall. Ja, det gör jag. Vad ställer du för? Kaliber FK. Ja, det hör jag nästan. Ja. Vem har varit som coach då? Christian Hodne. Det är mig, ja. Han har gjort som du har sagt hela vägen. Ja, han har varit väldigt, väldigt flink. Ja. Jag gör akkurat det jag säger. Så det har varit bra. Hvordan var utgangspunktet da? Var du mange kilo over, eller? Neida, utgangspunktet var veldig bra. Så... Men Christian satte opp en super diet og treningsprogram, så da kom jeg dit til skolen. Så nå er det bare å gi alt og håpe på det beste. Hvordan de siste ukene har vært? Det har vært litt tøft, eller? Ja, det har vært litt tøft med mat og strikt og sånn, men det blir nok verdt det, tenker jeg. Så vi slipper opp litt når vi er ferdige nå. Så det er Bjørn. Lykke til. Takk skal du ha. Hvordan gikk det, Robert? Ja, vi får se. Det var litt klur i oppsummeringene der, så vi visste ikke hvem som var først eller andre kålete. Men jeg tror det løser etter slutt, så topp 4 i hvert fall. Det bør være innenfor rekkevidde. Du var jo ute på første. Ja, var ute på første. Det ble første, men det ble jo... Først ble det tatt opp én. Da var jeg ikke ute, og så var det rokering, da var det feil, så var det en ny runde. Da var jeg ute, så var det feil, så var det en ny runde, da var jeg ute, og den tror jeg teller. Så det var litt av en jobb å stå der i dag, ass. Har det føltes greit, eller? Ja, det føltes greit. Det ser bra ut å gjøre det. Er du som coacher han, Tommy, eller? Han har gjort det meste selv, men jeg sparer litt med han på slutten, så han er så selvgående. Han har vært i toppplass i EM og flere andre show, så nå er det hans tur, føler jeg. Så får vi se. Ja, formen ser ut til å være på plass i hvert fall. Ja, nailer han. 100%. Men du får jo ikke en bedre støttespiller, uansett hvordan du vrir og vender på det. Faen, ble jeg usikker i starten her.